Hvorfor bør du bry deg om pensjonen din selv om du ikke gammel? I 1967 fikk vi pensjon for alle. De som var for gamle til å jobbe, fikk litt av pengene til de som jobba for å klare seg. Dette funket ganske godt så lenge det var mange flere som jobba enn som var pensjonister. Men etter hvert som det ble flere og flere pensjonister, begynte systemet å bli veldig dyrt. Så for at Norge ikke skulle gå under i fremtiden, lagde man i 2011 et nytt system. Og dette nye systemet er grunnen til at du nå bør tenke litt på pensjon, selv om du ikke gammel. Tanken bak dette systemet er at du skal tjene opp pensjonen din gjennom hele livet. De som pensjonister i dag fikk pensjonen sin regnet ut fra de 20 årene de tjente best. Men nå skal alt du tjener fra du 13 til 75 år med i regnestykket. Alt fra sommerjobb, førstegangstjeneste eller deltidsjobb ved siden av studiene teller med. Så om du reiser et år i stedet for å være i en jobb hvor du tjener rundt 300 000, anslår NAV at du kanskje får 3000 kroner mindre i året som pensjonist. Det betyr ikke at du ikke skal ta deg et friår om du har lyst til det, men det kan kanskje være smart å spare litt penger på egen hånd for å kompensere for den tapte pensjonen. Fordi vi lever lenger, må vi også jobbe lenger. I dag er det vanlig å bli pensjonist når man 67 år, men du 20 år nå, må du trolig jobbe til du 72 for å få like mye pensjon. I tillegg til dette så kommer tjenestepensjon. Det penger som jobben din sparer for deg. Og den bør du følge litt med på. Jobben kan nemlig velge hvor mye de vil legge unna til pensjonen din. Så hvis jobben din bare sparer bittelitt, kan det være smart å spare litt ekstra på egen hånd. Så spør sjefen din hvor mye som spares for deg. Enten du har en jobb nå, eller når du får en i fremtiden.